Det er klart for første prøveskyting. Vi er ombord i et F-15 jagerfly i USA. Herfra skal vi se om Forsvarets nyeste våpen klarer å treffe denne båten. 5, 4, 3, 2, 1. Dette missilet er det mest avanserte sjømålsmissilet som finnes. Det er ingen andre som har noe som er i nærheten. Norge har fornyet hele sjøforsvaret. Vi har splitter nye fregatter. Verdens råeste missilbåt. Og nå har vi også verdens mest avanserte sjøvåpen, NSM. Her er det nye vidundere, og hvordan fungerer den her? Det er slik at dette er en startmotor. Som når den tenner, så setter den fart i missilet, får det opp i hastighet 500-600 km i timen, og deretter overtar den jetmotor som sitter inne i denne delen av missilet. Så da blir det et slags jetfly? Da er det et jetfly. Norge fikk sine første panserskip mellom 1895 og 1905. Det var første gang at Norge skiftet ut nesten hele sin marine. På 60-tallet måtte vi igjen skifte ut hele marinen. Kanonbåter som kjørte i 40 knop, fregatter og ubåter ble handlet inn. Og når torpedobåter og kanonbåter ligger klare til å gå ut etter at alarmen er gått, får man et bilde av kraft og hurtighet. Kraft og hurtighet kostet 840 millioner. Lille Norge fikk amerikanerne til å dekke halve regninga. Den nye norske marinen har kostet flere titalls milliarder og er verdens mest moderne. Marinen skal sikre olje og gass, fisk og fartøy, grenser og hav. Nå er det ingen som tør å kødde med Norge. Men hvor sitter bomba hen? Bomba sitter omtrent her foran. Ja. Inne lille her? Inne lille her. Ja. Så resten det er bare sånn som heter for å frakte den? Ja, det kan du si. Og den inneholder da datamaskiner, forskjellige styringssystemer for vinger og styreflater, og bildebehandlingssystemer, kartdatabaser og computere for det meste. Ja. Men hvordan kan vi være sikre på at den her ikke treffer hurtigruta, men treffer et krigsskip hvis det er det den skal gjøre? Denne søkeren, det er en infrarød søker som danner bilder. Og, den du ser her? Ja, den du ser her, den ser ut her. Den registrerer temperaturforskjeller foran seg. Og den ser forskjellen på temperaturen på en båt og på havet. Og så danner seg konturer av båter. Og inni datamaskinen her så ligger det et stort antall konturer av båter. Så at det er et krav til dette missilet at det gjenkjenner det fartøyet det skal treffe. Hvis ikke det gjenkjenner det, så flyr det forbi. Og det systemet, det funker? Det fungerer. Men et moderne krigsskip har også et massivt selvforsvar. TAO Bridge, coming to firing course, 240, speed 10 knots. 3, 2, 1, fire! Altså et moderne krigsskip har mye forsvarsvåpen. It was a kill. Altså den har radarer, den har raketter for å skyte ned flyvende gjenstander på flere distanser. Og den har kulespruter som kan skyte ned det som kommer nære. Så den har en moderne fregatt for eksempel har et voldsomt luftvern. Men hvordan kan denne klare å komme seg gjennom alle forsvarssystemene til et moderne krigsskip? Det er jo særlig tre områder som vi har fokusert på. Det er jo manøvrerbarhet, det at den kan manøvrere kraft. Så er det lavt flyvning, og så er det det vi kaller stelt, altså det å gjøre seg usynlig.
Alle marinefolk husker dramaet under Falklandskrigen I 1982. Den britiske krysseren Sheffield ble totalvrak etter å ha blitt truffet av en argentinsk rakett. We'd suffered a real ship loss and casualties. And I think from then on, we really knew psychologically, nationally and in the task force, that we were in a war. Før så var det jo sånn at forsvarshemmeligheter, de måtte gjemmes bort og passes på. Men nå står du her og så viser det frem og forklarer hvordan det fungerer, og hvorfor har det blitt sånn? Ja, altså det jeg viser frem jo ingen av hemmelighetene. Så det har jo en del funksjoner som ikke jeg forteller om. Noen av hemmelighetene skal være et jammingsutstyr. Missilet skal også ha kraftige mottrekk mot elektromagnetiske våpen. Hvor lett tror du det for et krigsskip å forsvare seg mot en sånn rakett? Det tror jeg svært vanskelig. For det er som sagt det mest moderne og har altså tatt opp en slags reaksjon mot alle slags motmidler. Så det skal svært mye til å oppdage dette her og I tillegg klare å skyte det ned før det kommer fram. Det gir jo Norge et formidabelt forsvarssystem til sjøs. Så det blir det mest avanserte I verden. Det det ikke noe tvil om. Så ingen som tør å komme og ta oss sjøveien da? Kan jeg ikke tenke meg.